Kom igjen, Amundsen. Vi er med, Amundsen. Vi nærmer oss Polen. Hva sier de, Amundsen? Vi nærmer oss Nordpolen. Rett bak deg. Frem opp, Mars. Frem opp, frem opp. Ja. Vend på meg, Amundsen. Kom igjen, Amundsen. Jeg er rett bak deg, Nansen! Ja, bra, Amundsen! Bra tempo du kjører, Nansen! Jeg vet ikke, Amundsen! Nansen! Amundsen! Ja? Få se på kartet! Vent litt! Her er det, Nansen! Ja. Amundsen, hva er det, Nansen? Vi er på feil pol. Hva er det de sier?